Folkens, vi er nye på YouTube. Og her Enrique. Og her Mikael. Ja. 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 Veldig nice. Veldig nice, ja. Se, Spider-Man. Det ikke mine. Se, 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 hvor fint. Jeg går opp. Ja. Masse fine ting her. Disse her bare feil. Ikke kult. I hvert fall hvis vi kommer nærmere. Det veldig feil. Ikke sant? Veldig feilt. De kommer til å ha barn veldig snart. En ting du ikke visste om meg. Jeg elsker deg, Marie. Det best. Se kortet. Se på denne senga. Barca. Og Real. Real Madrid. Best ever. Det klovni. Film meg, film meg, film meg. Rest in peace. Nei, vent. Ta telefonen min. Film meg. Veldig nice. Veldig nice. Tigre. Fullt av godteri. Veldig nice. Veldig nice. Han her. Han stjeler godteri fra en andre som heter Enrique. Og han her heter Adriano. Slamt. Unnskyld. Unnskyld. Hey, Adriano, gjør noe morsomt. Nei. Jeg har ingen morsomt. Jeg bare ærlig. Og bare for å si det til de som ser på. Det Enrique. Han spiser mye lakris. Ingen, jeg liker ikke det så veldig godt heller. Han liker karamell i Yorker. Dette mitt egen godteri. Og bare så du vet det, dere bør kjøpe det i skolen. Det så mye salt på. Kjempe mye. Det mega mye. Og bare for å si det. Vi har ganske kule folk på besøk. Fordi fetteren min, Odd, eller Sebastian, Han hadde en sånn der fin ugle. Sånn. Så var vi på IKEA, så kjøpte vi denne hunden. Den ganske spesiell for her verden. Mm-hmm. Og Barcelona det beste laget i hele verden. Bare se. Mm-hmm. Bare se på dette her. Det helt vilt. Vi har Barcelona. Barcelona-logoen. Barca. Masse Barca-ting her. Og andre han har på Real Madrid. Og de suger. Men han her fyren. Som bak kamera. Ja, han. Han liker begge to lagene. Og jeg har muskler. Og han forelsket i Marie på sin egen skole. Ja. Gi meg kamera.